Ja, kanskje barnen eller noe sånt. Ja. Hei. Hei. Hallo. Vi måtte kalle inn til et møte nå med visjonsteamet, for det har skjedd noe grusomt på trinnet. Vi har rett og slett et stort problem vi må ta hand om. Det er litt kluss med tallene, så jeg tror kanskje noen driver å gjemme vekk penger. Så jeg tror kanskje vi må ta et møte i lag med arrangement som har den største inntekten vår. Dette er ikke etisk. Ja, Jonas. Arrangementlederen. Hei. Du, vi har fått vite hver kilde at flere i russestyret driver og tukler med tallene vi tjener inn, og at de har tatt alle pengene til seg selv. Og jeg vet blant annet kiosken har tatt masse penger til seg selv, og driver med litt hvitvasking der. Så setter jeg på 30 kroner. Nei, jeg tror ikke sånn. Men jeg har fått noe Coca-Cola, hvis du kjenner. Kjenner. Hva greier er det? Det beste. Ha en fin dag. Chilla sover med et økonomi som måtte bokføre alt vi får inn og ut. Har en hemmelig safe med penger på Helgheim som er gjemt der. Ja, ok. Hvem er Chilla din? Kan jeg få snakke med han? Ja, Chilla, han er dessverre død. Og han heter Simon Andersen. Er det noen andre russegrupper som er aktuelle? Ja, vi vet i hvert fall at revysjef og regissør og skrivegruppene, de jobber hardt. Så det kan ikke være deg heller. Ja, kaféen er heller ikke aktuell. Det er det snilleste vi har på trinnet, så jeg tror ikke det er deg. Ja, arrangement. Grunnen til at dere er her er fordi at vi må legge en plan for å finne safen som er gjemt på Helgheim. Ja, ok. Jeg kan ta det opp med arrangement. Det går et rykte om at det er noen i russestyret som er korrupte og driver med hvitvasking. Men ikke vær redde, for vi har satt i gang en operasjon som skal få en slutt på dette. Noen spørsmål? Ja. Men hvor har dere fått all den informasjonen fra? Han er dessverre død, og vi har valgt å ikke oppgi navnet på denne personen. Det var alt for nå. Pass på hverandre og vær sikre. Ja. Ok, folkens. Vi må arrangere et heist. Vi skal på Helge. Det er det her? Ja, det er den røde som har markert. Hvor skal vi gå? Ok, så jeg tenker vi må gå fra hovedbygget og opp bak Framheim, inn i skogen ved verdens ende, og så kommer vi opp da, opp igjen mellom Nesheim og Fjordheim og inn på Helgheim. Jeg vet de her pleier å se på TV hver dag klokka 9, så det er da vi blir angrip. Alternativ 2 så går vi fra hovedbygget og rett opp, og så kan vi gå inn sånn. Ok, men hvem skal vi gjøre da? Fra oss i arrangement så drar vi oss inn i hånda, og så må vi få med noen flere som kan være med. Ja, jeg vurderer å kjøpe denne bilen, Ferrari 812 GTS. Hæ, hva synes dere igjen? Åh, den er fin da, men jeg tror jeg hadde tatt den i rød. Du tror jeg jo? Nei, jeg liker gul jeg faktisk, men... Han var ikke dum da. Hallo? Det er gjort. Ja, det er bra. Ja.
shit! Markus! Dritt! Funker det da? Jeg tror det går bra, det filmer fortsatt, Dere stjel for økonomi, så en av min og vår beskyttelse. Dette er for gale. Nå leker dere med elden, og nå brenner det under beina på dere alle. Ikke sant, Sara? Dere har funnet ut at vi driver med virksomhet i skyggene. Dette er noe russene holder på med i mange år, og vi vil at ingen skal komme i veien for denne tradisjonen. Siden dere har prøvd å ødelegge arbeidet vårt, har vi de siste dager vært nødt til å bli kvitt noen av dere. Er det på tide å vise hvem som styrer denne skolen?